Da er vi live inne på spillerhotellet, og vi har med oss to nye youngins, eller ferskinger, eller hva du kan kalle dem. Så vi tenkte rett og slett at vi skulle snakke med deg i dag, så kom igjen da, var med meg. Får vi se om han er her. Hei. Så nå, ja. Oi, der var faktisk Jens også. Helt tilfeldig. Slå meg ned her, jeg. Det er fint det, eller? Hvordan var egentlig følelsen å bli... Å se navnet sitt på uttak på første gang? Hvordan var det? Var det heftig greie, eller? Ja, det var gøy det, og det er klart når man står på den lista der med veldig mange andre gode spillere, så blir man fornøyd, og man får liksom en fin anerkjennelse for den jobben man har gjort, og det er bare viktig at man ikke blir for fornøyd, og husker at man fortsetter med å jobbe hardt. Så det vet du alt om. Ja, det stemmer det, og du da, Leon, når du fikk den beskjeden første gang, var du glad også, eller hvordan var det? Jeg må fortelle. Nei, altså, som jeg har sagt tidligere også, så var jeg spesielt glad for å se det igjen. Det er ingen tvil. Og så har det vært fine dager. Nå har jeg selvfølgelig noen jeg kjenner fra før, som alltid hjelper. Og så har de andre tatt meg veldig godt imot. Men selvfølgelig er det stort å bli tatt ut i det norske landslaget. Det er ingen tvil. En god følelse, rett og slett. Ja, jeg liker det, og... Lærer. Hva er lærer? Hæ? Jeg er ikke litt tomme for spørsmål. Når det er litt dødtid og sånne ting, hva holder dere på med da? Det lurer jeg. Det er jeg noe feilt på. Nei, det går ned i selvfølgelig nye FIFA som har kommet ut nå. Det er noe med... Veldig glad i alle tre. Ja, det forstår jeg, det er bra spørsmål. Ja. Så det er noe, og så er det noe å chille med gutta da. Du da, Jensi, det rekner med fiffen på deg også. Ja, det games mye, om det er FIFA, om det er COD, om det er Fortnite, det varierer litt på, men jeg er glad i å koble litt av, og så slenger man på det egentlig dere sier begge to, at det er godt å være samlet med gutta igjen og snakke litt piss, og vi kan vel alle tre skrive under på at vi er glad at ikke det kamera her har vært med oss på alle samlingene vi har vært med på opp igjen av tiden. Ja, så jeg fatter godt hvor du vil hen, og... Da er du hjemme, da velger jeg å takke for meg, og så snakkes vi om 15 sekunder etter jeg er ferdig med å filme dette her, så vi snakkes snart. Da er vi ferdige med denne sesjonen her, og ja, får håpe at dere koser dere. Ha ha ha.